Yes, thank you very much. Skal vi se, jeg skal bare ta bort ting jeg ikke trenger på oppgaven her. Skal vi se, den trenger vi ikke, vi kan ta med den. Kjem du? I'm coming. I'm coming. Skal vi se. Der er den, vi skal ned hit. Ok. Er det noen greier her da? Nei, det var... Å, vi oh, der er den, vi skeletons. Oi. Oh. Jeg fant en helmet. Potion of regeneration igjen da. Ok. Skal du ha den da? Da er begge okay. En hver. Ok, takk. Sånn. Det var ikke noe mer her. Nei. Hva er det for noe? Skal vi ta flikken? Ja. Ah, det var bare lys. Nei. Oh, secret door. Secret door. Nå skal vi finne gull. Ok. Oi, hva er det for noe? Kanskje vi skal stå på MT? Åh, vi må stå på pressure plate. Åh, shit! det skulle vi kanskje ikke ha gjort. Jo, vi måtte nok gjort uansett, tror jeg. Oh my god. Åh, shit! Vi kommer til å dø så mange ganger at du ikke aner det. Oh my god! Åh, fy søren! Jeg er glad vi ikke tok på hard. Hva er det står? Skeletons King, wake up! You have victors... Ja, jeg kan ikke slåss imens jeg leser. Oh my god, pass deg! What? I was not... sleeping. I was... Okay. Kill them all! Ok, så de er ute etter å drepe oss. You don't say, liksom. Dør du, Mikael? Oh my god, I'm dying. Neida. Skeleton, faen. Det er slik at jeg mistet bare et halvt liv gjennom hele den greia, tror jeg. Nei, sær. Ja, jeg har fullt liv nå, men jeg hadde et halvt liv i sted. Nei, jeg hadde bare mistet et halvt liv. Ok. Gud, det er meg da. Jeg fikk mye stuff. Ja, jo. Jeg trenger ingenting da, for jeg har bedre armor. Den der er bedre, er det ikke det? 3 armor, 5 armor. Nei, da hadde jeg en brain. Ja, du får det samme buen. Du får akkurat samme buen, vel, tror jeg. For jeg fikk akkurat samme buen nå. Hør jeg. Nei, jeg fikk ikke samme buen. Nå fikk jeg et bedre sverd. Sharpness 2, Bane of Arth. Pods 1, Smite 1, Unbreaking X. Oi, jeg ødela en redstone ting, ja. Åh, shit! Det er en skeletor der inne. Nå er det to av... What? Jeg fikk en ekstra av sverdet. Jeg fikk også et ekstra sverd. Nei, jeg fikk akkurat av det samme sverdet. Du, har du en chestplate? Skjær. Ta den. Der. Akkurat samme sverdet. Derp. Nei, nå mistet jeg putsen min. Men jeg ga deg en sånn chestplate. Ja, takk. Ok. Jeg sjekker hva som er her inne. Ok, du ser hva! Henrik. Skatt. Ja. Hør på meg nå. Det var ingenting på andre siden. Ingenting? Nei, det var ingenting her. Jo, her. Jo. Wow! Bak deg! Spider! Wow. Spider! Nei. Nei. Nå er vi poison, altså. Nå ser vi bare svart nesten. Åja. Derfor det var sånn, ja. Du! Her, Gunnar. Wow! Jeg er skatt. Nei, pass deg. Han er diamond sverd. Oh my god. Nei, han droppet det ikke. Du fikk ingenting, du? Nei, jeg gjorde ikke det, nei. Ok. Du skremte. Men du, hva er det beste sverdet du har nå? Jeg har... wooden sword og... Hvor mange damage tar det? 4. Ja, da kan du få en som tar 6 pluss 8, 12. Jeg skjønte ikke helt det, men det var mye bedre enn det du har, sånn. Ja, takk. Her er en chest til. Her fant jeg... boots. Det har ikke du, så det kan du få. Mikael? Åja. Hvor er du, Mikael? Åja, det var her vi gikk, det. Mikael, hvor gikk du? Og der er du. Ta de her. Vel. Fikk du boots. Takk. Ikke mer her, ok. Hva er din her da? Ok, den skal vi vente litt med, tror jeg. Oi, der fikk jeg mye bra. Ble det bare svart for meg nå? Sånn svart rundt meg. Var det poisonet? Jeg har to av samme boots, jeg fikk en boots til. Det er så mye sverd og sånt. Ja. Hvorfor er det svart rundt deg, hva du sa? Blindness, ja, når vi gikk det over. Det var en inn der. What's this? Oi, hva er det for da? Wow. Oi. Oi, var det svart?
Jeg vet det, jeg tror ikke vi skal ødelegge det. Ok, men gå tilbake. Fikk jeg sånn blindness igjen. Ja, jeg fikk det. Ja. Hva var det for noe? Det var en annen ting vi kunne gå inn her i plass. Åja. Og ikke her. Det er ekkert å se. Ja, det var det. Nei, ikke da. Ja, men du, her kom vi i sted, var det ikke det? Hva? Sikker? Nei, men jeg tror det. Ja, det var det. Ok. Men da kan vi åpne her, da. Hvor er det her? Åja. Oi, ta den ned. Hå, zombie. Er det her vi skal... Oi! Vent, hva er det for noe? Wow, look at that chest. Damn. Armor 3, Potion of Generation. Jeg har 3 potion og... Jeg har 1 potion of healing, og 2 av regeneration. Ja, det er jeg også. Du kan ta den der Buddha der også, for jeg har. Men nå fikk jeg et sverd da, som var... Av ja, samme som du, har sendt i meg. Ja, men det er bare en bolle. Nå skal vi ta med en greie her. Hode? Jeg vet ikke om man kan ta det med, for helt eller? Jeg vet ikke om man liksom... Nei, vi tar ikke det. Nei. Jeg tror ikke det er meningen. Nå begynner jeg å gå tom for mat, da. Jeg er tom for mat, da. Er du tom for mat, sånn? Helt tom for mat. Skal du ha stikk? Jeg trenger ikke akkurat helt inn, da, men... Okay. Da går vi videre i... Yep. Come on, we going. Hvor er vi skal nå? Den veien her, tenker jeg. Her er en chest. Nei, vent. Åh! Oh! Hmm? Leggings, fant jeg. Og så er det portion of healing. Ta den, du. Ok. Du har ikke leggings, så du tar den. Men, skal vi gå... Ja, den veien her er det. Ok, så vi må nok gå her, da. For det var nok den eneste veien. Ok. Var det ikke det? Jo. Åh! King says darkness will consume you. Ok. Her sånn så er det nemlig en mace, etter hva jeg har forstått. Au! Wow! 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 Pass deg! Ja, snart du. Jeg må spise. Ok, hvor skal vi gå an? Ok, jeg går denne veien her sånn, du går den andre veien, så må vi prøve å finne utgangen. Ja, jeg vil sikkert finne tilbake etter hverandre. Ja, vi må bare lete. Rett og slett. This was very hard to see. Wow! Wow! Hva? What the fuck is that? What the fuck is that? Jeg er dødt ned! Nei! What the fuck is that? Nei! Nei, jeg er død. Nei! Nei! Jeg ble skutt etter... Åh, jeg spawner med alt sammen! Nei, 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 nei! Åh, fy søren, det var skummelt. Hvor slid var det der? Jeg vet ikke, men det hørte som om det var noe som ble voldtatt veldig. Ja. Oh my god. Au! Nå ble jeg skutt på... Au! Du er rett at med meg, ja. Au! Nå døde jeg igjen, du. Nei, jeg er dødt ned, og... Du spawner med alt sammen, da. Åh! Ja. Jeg så utgangen. Plutselig. Au. Hva gjør det? I'm behind, ja. Åh! Det er en elende mann der. Ta han! Nei! Hva er det du driver med? Ok. Tok jeg den, jeg. Hvor er du igjen? Jeg tror jeg så utgangen av meg her. Jeg så den akkurat i sted, men før jeg ble blindness. Jeg fant den! Ok. Jeg found it! Åh, oh, jeg er bak deg. Åh, oh, god, det er så godt. Ok, oh, det var ekkel mace. Press Boss button. Boss fight skeleton king. Åh, oh, hørte du lyden da? Oh my ja. God. Det er noe av det ekkleste jeg har hørt, altså. Ja, fy faen. Boss fight skeleton king, press button under de. Skeleton king, abilities. Oh. Minions, ok, så den slipper ut masse hjelper eller noe sånt da. Helt da, forstå. I found a chest. Åh, da kommer det minion. Au! Wow! Jeg ble skutt langt tilbake. Wow! Ja, man ble skutt sånn drit langt tilbake. Wow, what? I'm dying! Oh my god. Diamond boots, sa det da. I'm dying! Neida. Vi tar den. Så jævlig mye han skulle tåle den. I died. Wow! I died. Åh, karsken, det kommer jeg også til å gjøre. Ok, bruke tid. Går den igjen? Han er bak deg. Åh, der da. Min glitcha i veggen, gulvet. Åja. Er det det her som er bossen, da? Åh, yes, han er inne i spindøra. Hvor mye han tåler det? Ja. Han gjorde det. Da får vi vel en disk av han der, ikke det? Jo. Men oh my god, hvor mye han tåler det? Åh, herregud. Åh, der. Wow! Fikk du miste? Fikk han? Ja. Jeg fikk
en sopp.